Nå er jeg på ferja ut til Kvitsøy. Og dette er starten på en tredagers rundtur i Stavangers eksotiske øyrike. Her er perlene mange, aktivitetene utrolig fine og maten utrolig god. Her på Hummermuseet får du et fascinerende innblikk i hvordan folk i dette øyriket levde av havet. De fisker sild, de fisker brisling, de fisker makrellstørje, og dette er hummerhovedstaden. På det meste var det 80 fartøy og 8000 teiner som var på jakt etter havets fremste delikatesse. Ja, Kåre, hva kan en oppleve hvis en kommer her på Hummerklekkeriet? Kommer i juni, juli og august, så er det fullt av hummer her inne. Fra de aller minste larvene på 8 mm og oppover til et par centimeter. Her på Kvitsøy så tar de nemlig vare på hummerbestanden. Hver hummer er tagget, så vi vet akkurat hvor han ble fisket og settes ut på samme sted. Det er jo fascinerende. De kjenner hver eneste hummer. Han Kåre og gjengen her på Kvitsøy. Nå er vi midt i sjømatens rike. Her kan du fiske selv, men enda bedre. Du kan gå på en av Rogalands beste fiskerestauranter. Der regjerer far og sønn Pallesen, Lasse og Karl-Erik. Og det er faktisk en grunn til å dra til Kvitsøy i seg selv. Nina, nå er vi i Sandrenna på Kvitsøy. Og du driver Eldhug, som betyr jo kjærleik for aktivitet. Hva kan du tilby sånn som jeg som kjente Kvitsøy? Nå kan jeg ta deg med på padletur. Det ser ut som vi skal på padletur. Ja. Mellom de 365 holmene og skjærene vi har her på Kvitsøy. Vi kan også ta dere med på swimrun. Da klær vi oss i våtdrakt og badehetter og svømmebriller og joggesko. Og så hopper vi ut i sjøen og svømmer til nærmeste holme. Og går i land, går over og svømmer til den neste holme. Bølgeskvulp og fjordutsikt. Min første natt er her på Åmøy fjordferie. Her har jeg fått snacks som er fanget i havet rett utenfor her. Ikke vanskelig å kose seg. Og i morgen så skal jeg dra til en plass som har vært populær siden middelalderen, og det er jo lenge siden. Jeg dro på tur da også, så det er ikke for sent. Stavanger sitt øyrike har en egen klosterøy. Og her ligger det eneste bevarte middelalderklosteret vi har, Utstein kloster. Du kan komme på besøk. Ketil, hva kan jeg som besøkende oppleve her på Utstein kloster? Jo, her vil jo bli talt en unik historie om dette Norges eneste kloster fra middelalderen. Men våre verter er jo ekstremt kunnskapsrike, og historien her går jo tilbake til Harald Hårfagre, og enda lenger tilbake enn det. Det ble bygd om til kloster i middelalderen. Og det var et kloster frem til reformasjonen i 1537. Munkene fikk bo her i reformasjonen, men to år senere så ble klosteret angrepet av pirater, og da forsvinner de siste. Så ble det bygd om til herregård for den lokale fogden, Kristoffer Garman og hans kone Cecilia i 1750. Og det er hun som er spøkelse. Det stemmer. Cecilia, det er den hvite damen. Hun skal visst nok gå igjen opp i andre etasje, etter at Kristoffer Garman brøt løftet sitt om å ikke gifte seg igjen etter at hun døde. Ikke bra å legge seg ut med sånne damer. Nei, du skal holde løftene der. Så kan du jo ta en natt her og se om du merker noe til den hvite damen, hvis du tør. Og rett borti her så vet jeg at det finnes mat som er laget med historie og omtanke. Og det skal jeg sjekke ut. Hei, Inger-Lise. Hei, hei. Velkommen til Utstein. Ja, for en nydelig gardsbutikk. Takk. Det er veldig kjekt å ha dette utsalget for lokal mat og drikke på Utstein. Ja, for det lager mye godt her. Ja, vi selger i hvert fall lokale produkter fra veldig flinke produsenter på Jæren og Ryfylke og i Stavanger. Ja, og du er ikke så verst produsent selv heller. Nei, jeg har tatt med litt produkter til deg faktisk, for ja. Jeg tenkte du hadde lyst til å smake. Jeg var veldig svolten. Ja, det er kjekt. Veldig godt. Mm. Det er liksom smaken av øyrike Stavanger. Ja, det er det. Nå skal jeg bo her på Utstein Kloster Hotell etter en deilig dag i øyrike Stavanger. Det kan du gjøre også. Du kan komme ut og oppleve denne naturen sammen med Coastal Adventures. Du kan padle, sykle, dykke og oppleve fjorden og virkelig få lade batterier. Nå skal jeg nemlig inn her og lade mine batteri med en bedre middag. Et
etter en deilig dag i Øyrike Stavanger, så er det fantastisk å komme her til Utstein Kloster Hotel. Nyte dette flotte, nyrenoverte hotellet. Og kanskje et bedre måltid, for her kommer maten. Her er det nemlig kortreist og lokalt. Laks fra Ryfylke, poteter fra Mosterøy, grønnsaker fra Frode på Brimse, og så er det eplesaft fra Randaberg. Det er bare å nyte etter en fantastisk fin dag i disse omgivningene. Bedre kan vi ikke ha det. Da er det god natt. Jan Terje, da står vi midt imellom disse her fantastiske finnøytomatene. Stemmer det. Og her vekser da i Rogaland. Hvor stor andel av alle tomatene vi heter i Norge? Her har vi rundt 90% i hele Norge produsert i Rogaland. Og tomater er jo rett og slett et lite klimaeventyr. Det begynner å bli det nå. Ja? Ja. Vi lukker vinduene, og så tar vi og fanger CO2 av utluften, og så kjører det inn i plantene, og blir rett og slett CO2-nøytrale. Da kan folk ete deg med veldig god samvittighet, og komme her med god samvittighet. Så bare ta seg en tur, ikke bare på grunn av tomatene, men også på grunn av tomatene. På spasertur i Øyrike Stavanger så møter en folk, og her er Kristine. Hei, Kristine! Så godt å se deg her på Viste. Og du er en sankar. Mm-hmm. En sertifisert sankar. Helt klart. Og fortell, hva finner du her i Øyrike Stavanger? Jeg har for eksempel her en sisselrot. Og den kan du infusere i liksom melkefløteblanding. Og så får du verdens beste panna cotta, eller is, eller hva du vil. En liten panna cotta-rot, altså. Ja, faktisk. Men dette, hva har du laget her? Det her er hyllebær. Ja. Så er det villepler. Ja, disse. Yes. Og så smakstilsetter jeg med strandkvann. Og strandkvannen, denne her, er veldig bra mot alt som er smittsomt. Jeg følte meg mye bedre allerede. Ja, ja, ja. Nå står du imot alt. Jeg står imot alt takket være en tur. Sankaren Kristine. Jeg er veldig interessert i epler. Fortell om gården. Vi driver jo med epler stort sett her. Mange forskjellige sorter. 20, cirka, tror jeg. Folk kommer her og handler på gardsutsalg. Når du er på tur da, i Øyrike Stavanger, så kan du svinge innom Sandalen og få helt fantastiske epler. Og så har du jo utviklet mange forskjellige flotte produkter. Her er det jo både safter og geléer og sånn. Hva er spesielt med geléen din da, Anne? Den er jo også lagt av rubenstepp, akkurat de samme eplene som du nå smakte. Den er god sammen med ost, for eksempel med brie på kjeks og sånt. Det er bare å ta turen til Sandalen går. Det er hjertelig velkomne. Alle er velkomne. Alle er velkomne her. Ja, oss. Viste Hotel er jo helt utrolig av flere grunner. Ikke bare denne her plasseringen som er fantastisk på denne stranda, men det er jo også sosial bærekraft, Elisabeth. Fortell meg hva det er. Ventilene Viste Strandhotell er et sosialt entreprenørskapshotell. Det betyr at det er et helt ordinært hotell. Vi har overnattinger, brylluper, konferanser, men vi har folk på arbeidstrening. Og så i tillegg så går driften med til å drive helge- og ferietilbud til sårbare og utsatte barn og unge. Det er jo fantastisk. Det er jo en god grunn til å velge hotellet. Og så tipper jeg at det er jo litt ekstra blide og trivelige folk da. Ikke sant? Vi brenner sånn for det vi gjør, sånn at her får du topp service. Og det er veldig fint å få folk inn i arbeid og inn i reiselivet. Og reiselivet her i Stavanger har vist seg for å si aller beste siden. Det var tre fantastiske dager som jeg har opplevd i Øyrike til Stavanger. Det har vært fine folk, det har vært masse gode historier, store opplevelser, nydelig mat. Jeg er veldig godt fornøyd. Jeg håper du tar turen.